Isabel, ja. Har du fått en ny løstann? Ja. Har du det? Ja. Kan du få se? Den. Den der? Ah, det var bare litt da. Men du, jeg har et triks. Nå vi klar. Nå skal vi trekke tann. Du klar, Isabel? Alt sitter godt. Ja, det bra. Ai, ai, ai. Og så har vi festet den bort på der, på døren. Klar, Isabel? Ja. Dette går så fint. Ingenting å være redd for. Må vi? Ok. 1, 2, 3. Jeg tar den ut der. Nei, det var ikke noe gøy, pappa. Ok, da har vi festet den igjen. Ja, sitter godt, sant? Ja. Er du klar? Jeg har ikke lyst, pappa. Nei. Det er ikke noe grus etter dette her. Sånn! Isabel, jeg har et triks til på lager. Nå skal den ta den ut. Er du klar, Isabel? Jeg gruer meg litt, pappa. Nei, dette går så fint. Er du klar, Cecilie? Og kjør! Oi, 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 oi! Opp igjen! Opp igjen! Dette går bra, Isabel! Vi prøver en gang til!